know. Oi, oi, oi. Morning jog in this landscape. Jungle Beach. Se katten med den. Den svær, ass. Det var fint, da. Jungle Beach. Una Latuna. Den lille der, da. Nei, det er ikke sant. Den lille der, baby. Der er jeg. Hello, monkey monkey. Hello, small monkey. Men det er noen gigantisk borti her. Hvor da? Borti der, den stor. Og her kommer den fra her. Og enda en. Den er ørten sikre. Hva da, kommer den? Hvor? Det kommer sykt mange. Det er sykt mange der. Oi. Vi må passe på at det ikke er angrepet fast, da. Ble du redd? Jeg vet ikke å ha en sånn koppen i nattningen. Hva er det fuler her? Hva faen? Hvor er vi nå? Er det riktig? Var det ned her? Det fyrhuset ble bygd. Fordi det skulle markere alle disse farlige steinene. For i gamle dager så hadde de kanoner som de skjøt ut mot båtene for å advare dem mot farlige steiner. Og så senere tid, 1656, så bygde de dette her fyret her da. Så flink er du, vet jeg. Ja, ikke noe tull. Så før hadde de, se på enden langt borte der, så hadde de kanon. Da skjøt de på båtene. Kult. Episode 10 av Dyr Theis er redd for.
selskapsgudset. Var redd for den? Nei, den var jo søt. Ta oss med på en liten videre på guideturen da. Her sånn er det noe som heter Flag Rock. Her sånn, jeg hørte en guide sa nå at her sånn hopper, eller de prøver å skade seg av selvmord, de som ikke har det så bra i Sri Lanka, hopper ned her for å få NAV-penger, eller støtte sykepenger. Sånn. Men det var jo ikke så veldig historisk da. Men hva er den historiske fortellingen bak det her, da? Helt ikke til det jeg sa. Det er Crazy Jumpers, heter det. Her er de dødserne. Det var jo en litt annen historie, da. De kuleste hopperne, de hopper her. Jeg kjører ikke for det, da.